uformelt overgang fra tinner til skåler på harva di? Ja, jeg har gått ifra Hors FX 5 til Lemken Rubin 10 på harvinga, førstegangsharving på høsten for å få i gang spillkorn og så takle legde, rester av legde og mye halm, så har jeg gjort det. Jeg har fortsatt gåsefotarm, Hors FG 6 meter, så jeg har ikke helt konvertert, det er bare skålarm, det har jeg ikke. Så er det vesentlig grunn for at vi har gått for skåler i tillegg til tinnharv, det er 50-årskrisa som er noe ammekur som kom inn i bildet, så i stedet for mye annet, så for å ta opp igjen eng da, så skal vi gjøre det med skålharv. Så plogen den har du pensjonert for mange år siden, eller? Ja, plogen pensjonerte vi, den har vi, vi har en plog, ja. Men det er ikke mye kapital bindt opp i plogen lenger. Og jeg har den gamle Vederstad såbedsharva og fire skjærs venneplog. Men det brukes veldig, veldig sjelden. Da dette ikke er det redusert jordbearbeiding når du har morene til blåleire, er det har vist seg å være jevnende effekt på jorda, og derav også avlingsnivå sakte, men sikkert godt oppover. Jeg forteller litt rundt gården og gårdsdrifta di. Nei, jeg kjører vårkorn, prøver meg litt på høstkorn. Jeg har nok vært veldig kjapp på vårkorn, for det har vist seg å være sikre avlinger i forhold til å, synes jeg, men nå har vi kjørt slam og mye kalk, og da får vi opp også målinnhold og pH. Og da har vi hatt veldig gode avlinger nå i to år på høstkorn. Så blir det nok en god del høstkorn, halvparten, i år også. Hvordan ser vekstskiftet ut sånn, for eksempel i år? Nei, da kjører vi, her har vi hatt høstveite, så kjører vi rugveite nå et år, og da blir det bygg neste år med fangvekster sådd da neste høst. Så, og så blir det oljefrø å prøve på høstkorn etter det. Så det er sånn, det er tankene her. Og jordsmonn, vi er jo på en, er det nær sagt en morenerygg, eller? Ja, her er vi på en morenerygg godt ut ifra, som går ifra Ski til Drøbak, og her står vi opp på en 70-80 cm med sand. Her, og så er det i bånd ned mot E18, der er det blå, helt blå leire. Så vi la om til redusert jordbearbeiding i 94-95, når det begynte å komme. Og hatt veldig god uttelling på det med å beholde humusen. Så vi har pløyd, jorda har blitt pløyd 7 ganger siden 95. Så med aldri 2 år på rad. Så innimellom så føler du behov for å finne fram plogen? Ja, vi har hatt noen poteter her, så det var et år som den tok opp, det var veldig bløtt, og det var masse finstoffer i toppen. Og for at ikke det skulle bli en massiv avrenning da, så ble det pløyd på tvers. Og det har, før jeg kjøpte den harva, så har det vært noen dårlige, ja, legdeflekker og mye ugras som har gjort at vi har tatt plogen en og annen gang, ja. Så, men det er ikke noe ønske. Det beste er å kunne klare å beholde
enten å la den ligge av stubb og behandle det, få det gjort på våren, eller lett høstharving og la det ligge. Så driver du redusert jordbehandling, så det i mine øyne må du gjøre noe på høsten. Og du må også være frem på med rundup for å ha kontroll på tunrapp og kveke. For det litt vanskelig. Det litt forut... litt grann problematisk, ja. Men det å drave lett nå grunt med skålar rett etter treskaren, det jo en del av den kampen mot ugras. Ja, spillkorn og ugras det. Så... Og da, når du da kan sitte og kjøre 100 mål på 2-2,5 time, vent deg, så, eller 3, så det ganske kjapp kjøring. Så det jeg mener det, og da får du også smitta satt i gang omdannelsen av halvmengder. Så her har vi jo i år ikke presset halm til høylandsfe, så vi har lagt den tilbake for den var så lav. Det litt god stråforkortning. Så i år den lagt tilbake. Mm. Denne strategien med å få kalka og gjerne ha på litt slam, hva har det medført sånn som på denne jorda her? Nei, det slammen veldig, den veldig viktig for å få opp innhold i bakken igjen. Og samtidig da, så kan du kjøre på 27-3-6 eller altså ruslergjørsel. For da innholdet i bakken bedre, kan du... Men du må kalke, og på sanda så må du kalke ofte. Oftere enn den stive jorda. For den blir borte, pH-en detter fort på sanda. Og i det vekstskiftet ditt, hva er det du sikter imot, og hva er det du har? Jeg har tett opp under 6 i pH, og jeg sikter mot mellom 6,3 og 6,5 i pH. Det veldig ideelt, så både på bygge og veite, for å være sikker på avlingene. Så det jo godt å ha et mål. Så, men å ligge over 6 viktig, både på bygge og veite. Så det sikker vi imot. Når det kommer til avlingsnivå, da, hva er ambisjonene? Nei, ambisjonen så klart å ligge rundt 700 på høstskolen i snitt på hele gården. Det det. I år ligger vi tett opp under det på 450 med høstveite på et par gårder. Og det jeg veldig godt fornøyd med. Men det jo rått korn kjørt inn, så det antall kubikk og tenkt hektelig til vekt, så det 450 mål med høstskolen? Ja, det det jeg har hatt i år. Mm. Det har jo vært mange områder der høstskolen har gått ut, men du har fått den til overvintre. Ja, vi klarte det. Vi sådde andre uka i september alt sammen, og han sto på 2 eller 3 blader. Og klarte overvintringa veldig bra, så jeg veldig godt fornøyd med den. På det jorda her ble kjørt med lånt lemken i fjor. Tre ganger på grunn av rester av raps og lang raps. Så, og mye legde, så den... ikke gjort noe annet, og jeg veldig godt fornøyd med det resultatet når det sto sånn i år.
Du nevner at du prøvde lemken I fjor. Hva årsaken til at du testet den og for så vidt endte opp med den harva? Nei, det I fjor så begynte jeg å kjøre med tinneharv, gåsefot harv og når den tettet seg og det lå igjen svære dynge på flere kubikk med sand og røtter og lange kviser og fra rapsen da ble det ble brummen ble mørk I stemningen kan du uttrykke si. Så da ble det Morten Gulltvedt som sa at ja men du skal kjøre skålarv du vet du. Det trykker du på. Nei det gjør jeg ikke. Nei men da kommer du og låner deg og prøver. Og da gjorde vi det og da ble strategien etter gjennom vinteren at det skal vi ha. Så det det var han har trepunktsmontert 3,4 meter og jeg ville ha slep. For da jeg føler traktoren går mye lettere og ledigere med slep. Og så jeg synes det mye jordpakking på ventegn når du skal løfte opp den redskapen og snu. Så ja, da ble det slep. Og nå det jo snart første jordet harva over. Hva første inntrykket? Ja, veldig godt fornøyd. Så langt litt større skåler på denne her enn det jeg hadde på den jeg lånte. Så, men det klart, ja, nå det jo halvmengder og alt jeg tatt. Det var treska I noen veldig gode, fine forhold og ingen problemer. Men her det jo mer å få I gang spillkorn og få den første omdannelsen. Og så blir det en runde med FG-harva til hors og gåsefot og sådd. Om I løpet av 14 dager. Så jeg ikke noe kvek her, så jeg velger da ikke å sprøyte med glyfosat og heller se om tunrappen kommer at jeg ugrassprøyter etterpå. Når sprøytesporet kommer fram. Det liksom litt tanken. Per nå, så får vi se om kan det snitte seg på halvannen uke den. Så vi har sånn cirka 6 dager igjen med tresking. Så vi ferdig, så da begynner vi å så etterpå. Toppen på den vannrett, følger bakken, trepunkten, da kan du sette den fast, og så det, løfter du på bakhjula I ventegn, sitter du hydraulisk inne, og så tar du dybdejusteringen her, innifra. Så nå har vi harva på sånn rundt 5-6 cm, og alt kjørt innifra. Så og så har vi det eneste som mekanisk, det disse. For å justere jorda etter skålene. Men så lenge det bare litt grann, så det ikke noe problem. Det at skålene står så skråstilt, da, hva det bidrar til? Nei, det gjennomskjæringen. Han fullt gjennomskjærende med den skålene og kaster jorda, han snur jorda helt, og du har skjært hele bredden på 4 meter. Derfor aggressiviteten I skålene, sånn som disse her. Så går det lettere enn de små skålene. Så det fungerer, og så det utløser. Veldig bra når det stein.
Det ikke så lenge til høstveiten skal I banken, men hva oppskriften på en skikkelig god høstveitavling? Nei, det vet jeg ikke, men jeg hadde god erfaring I fjor med harve djupt og gi 4-5 kilo nitrogen samtidig på høsten. Lagt like høyt omtrent. Det synes jeg jeg fikk god uttelling I fjor, og jeg sådde inn på 440 mål, så sådde jeg inn cirka 30 mål I noen kanter og litt svanger og litt sånt. Så det synes jeg var greit etter den hvordan andre gjorde det. Det var alt. Så jeg var veldig godt fornøyd med det. Jeg føler det fungerer. Hvorfor harve djupt, og hva djupt? Nei, djupt rundt 15 centimeter, synes jeg greit. Og så det for å gi rom for å regnskylla på høsten, så ikke vannet det står litt djupere I bakken enn det du... For høstkorn trenger egentlig ikke mer enn drøye 10 centimeter, rundt 10. For å klare seg fint og sette og så laga til og tærla ordner resten. Men vann, det vann. Det mye vann I bakken på høsten. Det har vi hatt flere år på rad. Så derfor så prøver jeg. Det synes jeg har fungert bra. Står fint etter vinteren. Hvordan følger du den opp I løpet av sesongen? Nei, da det sopp på to, I hvert fall to omganger, og stråforkorting to omganger, og selvfølgelig ugras på våren. Og gjødslingsstrategien tre overgjødslinger. Så da blir det rundt fort vekk 25 kilo nitrogen. Og kanskje litt til, hvis den ser bra ut. Da føles godt. Vi får håpe på gode avlinger også neste år. Lykke til. Jo, takk. Lavere gjødselpris og god avling. Det håper vi på.